Jeg heter Thea. Jeg har jobbet som designer i Forte i litt over et år. Jeg heter Caroline. Jeg har nå jobbet som strategisk rådgiver i Forte i snart 2 år. Jeg heter Ole Henrik, og jeg jobber som utvikler i Forte Digital. Jeg er en av de som har vært så heldige å få være med på den fantastiske reisen vi som selskap har hatt gjennom de siste 3 årene. Det aller, aller beste med jobben min er at det aldri er 2 uker som ligner på hverandre. Jeg elsker at jobben er så variert. At jeg får være kreativ, at jeg har flere prosjekter gående parallelt. Og så får jeg jobbe med å ha innsikt i ulike bransjer og med ulike kunder. Da jeg begynte var vi et lite knippe erfarne folk som ønsket å starte en litt annerledes arbeidsplass. I dag er vi 130 mennesker med ulik bakgrunn og kompetanse. Det er faktisk ganske sykt å tenke på. Vi er i ferd med å bygge et skikkelig bra og kompetent designmiljø i Forte. Her får jeg lære mer om det siste som skjer i teknologiverden, samtidig som jeg får mange muligheter til å videreutvikle meg innen det jeg brenner for. Samtidig så har vi skapt en åpenhetskultur hvor alle deler kunnskap, hjelper hverandre og bygger hverandre opp. I Forte prøver vi å finne løsninger som gjør det digitale sømløst og friksjonsfritt, og kanskje enda viktigere, være relevant. Det betyr ikke at vi skal ha flate liv uten utfordringer, men at teknologi og digitale løsninger skal rydde unna unødvendige oppgaver og finne bedre veier til målet. I Forte er det rett og slett mange fine folk som sammen jobber for å skape de beste digitale løsningene. Det gjør meg stolt, og er en av grunnene til at jeg rett og slett digger å jobbe i Forte. Det er nok derfor jeg elsker å jobbe i Forte. Det er nok det som gjør at jeg har blitt så glad i å jobbe her.